Ja, 10 år som toppleder i Molde fotballklubb, Tarjei. Det er en litt vemodig øyeblikk der. Ja, det skal ikke jeg legge skjul på. At det er jo med litt ulike følelser. Men det har vært en god og lang prosess i samråd med nærmeste familie og mine nærmeste to ledere. Og sånn sett så er det godt å ha tatt en beslutning og fått kommunisert det ut. Ja, for å være litt direkte, det at du velger Bergen, har det også litt med din kone å gjøre og hennes fremtid? Ja, det har noe utelukkende i utgangspunktet med min kone og hennes jobbspesialisering da, som lege å gjøre. Så på et eller annet tidspunkt så har vi visst at vi måtte flytte på, så nå er tidspunktet riktig. Som direktør i MFK i 10 år så har du også blitt kritisert som kanskje den mest suksessrike lederen i norsk fotball på klubbnivå. Er det litt vemodig òg å forlate fotballen, eller har du tanker om å fortsette i fotballen også fra Bergen? Ja, det skal ikke utelukke at framtida også kan dreies om fotball. Selv om akkurat nå så holder jeg alle muligheter åpne. Og jeg trenger en interessant utfordring. Det er det som trigger meg. Men det har vært en utrolig spennende og inspirerende reise i Molde med veldig, veldig mye dyktige folk i klubben og rundt klubben. Og mange som er glad i Molde fotballklubb, og som har vært med å løfte fellesskapet Molde fotballklubb framover. Så det har vært en sann glede, og jeg har sagt det før og jeg kan understreke det igjen, at det å lede Molde fotballklubb til daglig, det er et samfunnsansvar. Klubben er størst og skal leve til evig tid, mens vi andre vi er her på en måte på gjennomreise. Det er jo slik at du blir på en måte målt både i forhold til det økonomiske og det sportslige. La oss stoppe først ved det sportslige. Hva har vært det største sportslige høydepunktet i din 10 år? Nei, jeg synes det er vanskelig å trekke fram sånne enkeltpunkt. Det har vært flere positive episoder og opplevelser. Men som jeg sa her i sted, kanskje seriemesterskapet i 2011 er det som vakte aller mest begeistring. Og det økonomiske? Ja, så det vi har vært opptatt av i alle mine år her, det er at vi skal ha en klubb som har et godt omdømme. Og under det å ha et godt omdømme, så betyr det også at vi må ha orden i økonomien. Og vi har alltid styrt etter og levert på budsjett, og vi har vært lojale overfor både eiere og samarbeidspartnere og andre som bidrar med økonomiske midler inn i Molde fotballklubb, og det skal også klubben gjøre i framtida. Du sier at du holder alle muligheter åpne akkurat nå, men kan du love oss én ting? Det er at du ikke tar roret i Brann og sørger for en sportslig opptur i Bergen? Nei, jeg tror sportsklubben Brann har sine folk på plass, og de skal få jobbe i fred.